Halliges, hjertelig velkommen til ny map. Nei, ny map er her. Hjertelig velkommen til ny episode av Astral Games Live. I dag skriver vi på mappet Astral Games 7 av Team Vareide. Så det fikk vi ingenting. Å nei, å nei, å nei, nå gjorde vi det veldig dårlig her. Herregud. Ok, vi får bare kjøre på og sette i gang og prøve å få litt støff her. Her er den kiste, i hvert fall at det er ingen bak meg. Fikk et steinsverd. Nice, nice, snacked allerede. Nice. To, så skal jeg drepe han fyr som kommer der nå, for han skal ikke komme opp trappa. Fordi han dør først. La meg bare ta og drepe den, hvis den er da. Jeg dropper han, jeg gir ikke target han. Det er bare slemt. Så det gidder vi ikke. Og der fikk vi bra rustning også. Så da går vi hit og bare gjør sånn, så ingen ser at vi går opp. Nei, at vi har det sverdet. For det vi er ikke. Ok, jeg fikk i hvert fall OP-huset på selv, eller det oransje huset. Da fikk vi ganske bra rustning. Ta og gjør sånn med en gang. Nice. Ok, ok, ok. Hvis vi bare får se litt på gameplay nå først, og får ting vi skal ha, så ikke ingen andre får det, så har det vært egentlig ganske nice. Nå får vi mange tilsjoner for oss selv, og det takker jeg ikke nei til, for å si sånn. Vi har allerede 7 armor bars, og det er ganske bra, altså. Det er sånn 1,5 ifra det vi kan ha maks. Jeg tror det går an å ha 8,5, altså, eller 9 armor bars, hvis vi får diamond hjelm og sånn. Men, ja. Jeg fikk en intisjon her også, da har vi 2 iron og 6, det betyr at vi har iron sverd, og det betyr at vi er ganske sagt. Vi tenker egentlig at vi har vinn i gamet allerede, og det er sjukt nice. Ok, vi prøver å være litt sånn i godt humør i vinn her, ass, for nå er det onsdag er det. Nei, det er torsdag, eller det er onsdag når jeg filmer vinn her. Så det betyr at det er torsdag når den kommer ut. Ok, det er torsdag, sier vi. Og det er fri for meg, jeg har vinterferie. Jeg vet ikke hva jeg skal lage, jeg skal sikkert ut med noen venner. Ut liksom, ut av huset. Egentlig bare ha det helt fantastisk. Han fyren der da. Han kommer inn til meg. Ok, så vi kan bare egentlig stå her. Løper vi bare inn her, så ser det som vi går inn. Ok, han stikker der, ok, da vil vi bare fort oss opp hit og ta tisjonen. Det var ikke verdt det, men... Fort oss ut igjen, fort. Ok, vi har fullt liv, så kan jeg egentlig bare gå ut og ta, ikke targete, men... fighte de folka. Jeg dreper han der, for han ser litt god ut. Nei, det gjør det ikke, altså, unnskyld. Unnskyld meg, men du så ikke så veldig god ut, altså, mister. Han pugler, er det å være med. Han skal vi ta, for jeg har lyst på kjeft litt hans. Ok. Jeg får ta, nei, takk han, ass. Ok. Nice, ok. Ok, nå fokuserer jeg veldig her, for nå går det, hvis ikke jeg fokuserer nå, så går det bare, da går gamet bare dårlig. Det har jeg veldig erfaring med, så det... Det vi bare slutter med nå, ok, så bare dropper vi den. Så sorterer vi, bare flytter vi den der, og den der, så stikker vi videre. Ok, nice! Vi begynner faktisk å bli ganske sterkt nå, og vi begynner å bli ganske ready to go. Prøv å drepe litt folk nå, jeg vet det kan gå veldig dårlig. Der har vi en. Han var veldig nice fyr. Han tror jeg tar, ass. Nei, jeg gir ikke det, ass. Jeg tror det er en tysker, så jeg stikker egentlig bare fra han. Jeg tør ikke det der. Tør ikke. Ok, hvis vi stikker ned til strandene, så kanskje det er folk der som er litt mindre stekt, så kanskje vi får full iron. Fordi jeg vet at det er ganske stekt nå, men at jeg er så redd for folk, for at det er... Folk er så mye bedre enn meg, som regel. Og det er ikke noe moro, for da dør jeg bare, så... Hvis vi tar kista der, sikkert er det folk... Nei, folk, ja. Folk der, nei. Nei, det var ting i hvert fall, da. Så er det godt. Da er det bra. Vi kunne godt ha diasverden, og da hadde det vært enda bedre. Vi har 2 iron over, så vi kan lage flinten stil. Så det går jo, så klart. Vi har også mulighet til å sjekke... Sjekker iron sverd, vi var for sikkerhet. Sikkerhetsskyld.
Det kan hende at folk begynner å bli så lei av å ta den ruta her nå, at de ikke går hit uansett. Fordi jeg regner med at alle andre går hit, så vi kan sjekke en kiste her. Den var faktisk ikke tatt. Noe som er litt som jeg synes er... Herregud. Noe som jeg synes er litt rart til å være Arnsfeldplassen. Så da velger jeg egentlig å bare gå rett opp her, for det ser ikke ut som folk har vært her, nei. Oi da. Hvis vi klarer å hoppe opp først da, det har vært en idé. Sånn, og så... Aha, fælt! Ok, hvis vi hopper opp hit nå da, sånn. Nice. Og så... Ok, det ser faktisk ikke ut som folk har vært her, så jeg får i hvert fall det Arnsfeldet. Jeg skal lage det opp til ett Arnsfeld, så ingen andre får det. Og så sjekker vi tier 2, sjekker vi ikke her. Den er ikke tatt. Og den her da. Det er faktisk ikke tatt. Det er faktisk helt sikk, fordi det pleier å være tatt. Det var lurt altså at vi gjorde det, for nå er vi full iron. Så det er veldig bra. Vi tar litt ting opp i kista her. Lager vi om til ett ironsverd. Lager vi om til én bue. Gjør vi litt om her på tinget her, altså, for nå begynner det å bli litt så mye styrstoff her. Spiser vi opp den suppa, så kan vi kaste bollen. Gjør vi sånn, og så... Nei, det ser jo ikke ut som vi har vært her. Putter vi den tilbake sånn og sånn. Så legger vi bollen der. Nice. Ok, så nå begynner vi å bli ganske bra her. Nå er jeg full iron, 7,5 armor bar. Og det er the prettiest you can have here at the SG game. Men siden ingen har tatt irons her, så kan vi gå til å sjekke... Kan vi ikke gå og sjekke stranden også. Gamen har vært i 6 minutter så langt. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ja, det er 7 spillere igjen. Så det er ganske mange spillere igjen, men det er faktisk... Jeg lurer egentlig på hvor folk har gått, for den er ikke tatt, altså den maten der. Den her er sikkert ikke tatt, og den er sikkert ikke til tier 2 heller. Nei, den var ikke tatt faktisk, for det var to ting kan jeg kisse. Da har vi enda en bue, sånn. Vi har 9 sticks av 2 iron, så litt flint eller dias hadde vært ganske kekt nå å få. Den var ikke tatt faktisk. Det synes jeg er ganske imponerende. Nå har vi faktisk enda mer iron her. Sånn. Men det tyder egentlig bare på at folk ikke er så gode i gamet her, for de vet ikke hvor de skal gå. Så nå kan jeg egentlig gå rett over til Paris-hjulet, for opp der, opp dit klarer jeg ikke å komme. Så hvis vi går til Paris-hjulet nå, så sjekker vi der. Det kan hende de ikke har tatt der også, siden de ikke har tatt Arnsverdet og ikke tatt her. Da sjekker jeg 2 av 4 plasser her, for det er jo tier 2 der, Arnsverdet, Paris-hjulet og den bygningen. Hold shift her. Ja, hvis vi går opp da. Og den bygningen, der er det tier 2. På toppen, i den kuppelen, oi, herregud. I den kuppelen på toppen der, jeg vet ikke om dere ser det, men... Nei, det ser jeg sikkert ikke. Der er tier 2, så det er nice. Men siden det ikke er folk her, så går vi egentlig bare rett bort til Paris-hjulet. Det er ingen der. Jeg ser ingen inntekst, altså det er egentlig sjukt nice. Det kan hende vi dør da, det håper jeg ikke. Det var veldig hipt. Memoryen er ganske greit. Ok, det har ikke vært noe her. Nice. Jeg har ikke fått noen diamanter da, det er litt kjedelig, men... Ok, sånn, 7 spectators, 7 tributes remain, no, 0 spectators, 0 spectators. Hvis vi klarer å komme oss til mid egentlig, før timeren er ned, for da vi får 21 minutter. Jeg får ikke skrevet chatten, for jeg er muta, jeg gidder ikke til grunnen, men... jeg er muta fra The Hive, så hvis noen prøver å få kontakt med meg, så kommer jeg ikke til å svare, fordi jeg har ikke mulighet, så... Hvis jeg hadde prøvd å kontakte meg, eller skrive noe til meg, så er det beklager, men jeg har ikke fått sjanse å svare fordi jeg er muta. Så sorry for det, jeg kan sikkert svare på grunnen i kommentarfeltet hvis noen er veldig nysgjerrig. Men jeg har ikke gjort noe veldig, jeg har ikke gjort noe veldig slemt liksom, det har ikke slemt ment eller noe sånt, så... Ja. Ok, jeg fant faktisk en dia, og det er veldig nice. Så hvis han hadde kunnet sagt hva det var, så var det enda bedre, for da vet jeg egentlig hva det gjelder. Da tar vi den andre der, egentlig. Ok. Prøv å komme oss ned her, jeg er i livet. Og det er et Thor-team her, ja. Herregud. Herregud. Hva er det jeg holder på med? Herregud. Oh my god. Jeg er ganske redd igjen, altså, for jeg vil ikke dø. Fordi nå er jeg såpass stacked at hvis jeg dør nå, så er det en tragedie. Da legger jeg opp. Oi, det er kanskje ikke greit. Gamebit blir vel med oransje nå. Oransje nå, for jeg har noe som heter Flux, eller ja, F.lux eller slik. Så det er grunnen til derfor, det er litt slik at jeg kan starte litt om det at hvis jeg har det programmet, så er det slik at øynene mine
de når det er blått lys og sånt der, så lager de noe som heter et eller annet, jeg husker ikke hva det heter, de lager for noe som heter noe greier. Og da blir jeg trøtt. Og hvis ikke, hvis jeg har det programmet, så blir jeg ikke trøtt. For da lager de noe greier. Ding! Han har de også, hvordan? Ok, så han der bør jeg ikke ta. Ok, så han der vil time meg. Jeg får ikke sagt ja, så jeg får bare ja, sånn liksom. Nikke mode, så det er nice. Men i hvert fall, jeg har iron da. Hvis jeg gjør sånn, har du sånn? Du, har du sånn? Har du sånn? Dia, jeg trenger dia. Jeg har iron sword. Eller mora at vi må kommunisere sånn. I hvert fall nå er det 18 minutter snart til DM, så da er det refill. Og det blir nice, for da blir vi ganske opestekt, eller jeg har full iron da. Ok, så det er såpass mange i et team, ja. Kjedeligt. Kjedelig. Ok, så det er oss som VC3-team. Så hvis jeg går mid og sjekker om det er folk der nå, for det kan hende. Så hvis jeg sjekker mid nå, jeg håper ikke det er folk der. Nei, det er ikke det, vi får refill. Og det er bra. Det er veldig bra. Det er ingenting her, nei. Jeg er bare friendly med denne duden. Nei. Det er dia. Pless. Har han dia? Har du dia? Jeg trenger diamant. Jeg har 7 iron, har du dia? Oh wow. Jeg går inn for det, altså. Ok, så fikk jeg en 1 hit på dem. Det er nice, men nå har jeg mange stykker etter meg, hvis jeg gjør sånn. Oi, de hacker, tror jeg. Ok, så ble det ganske bra gameplay da. Det ble det. Vi fikk de troen, vi har holdt ut lenge nå, men det er et 3 team, så det blir litt feikt, ass. Ok, så han løper. Da må jeg gå tilbake og redde. Nei, jeg tar opphus. Jeg la hele teamet min dør, ass. Jeg må ha opphus. Jeg må ha de ansvaret. Sorry. Ok, så vi fikk rifle. Jeg har faktisk sjukt mye stuff. Ok, så jeg har egentlig det meste jeg kan få. Jeg har sjukt nice stuff. Jeg har faktisk pretty much everything you can get in this game in Star Game 7. Ok, så jeg kan lage diasko da, men jeg vil ha diasferd. Der er det enda en iron, ok. Så jeg skal sjekke hvor mye iron jeg kan få tak i løpet av gamen, så skal det være titan på videoen, jeg lover dere. Sånn, da er vi level, da kan vi enchante. Jeg har 8 iron så fort, så langt mener jeg, så fort, ja. Webs 5, jeg skal drepe etterhvert skal jeg drepe han. But first, let me loot this house. Ok, så han er der nede, og tror sikkert det er en tier 2 der nede, det er det sikkert da, men jeg vet ikke. Ok, det er ikke en tier 2, her er det i hvert fall tier 2, og da var det enda en iron. Da er vi oppe i 9. Og da var det piler, det er nice. Da gjør vi i hvert fall sånn. Fordi, because I can. Ok, det har vært så mye større forskjellige gamer her, jeg har blitt så stacked at det er nesten til å le av. Jeg finner ikke dia, det er litt kjedelig. Men ja.
Det er sikkert tredje Iron-buksen jeg får nå. Så det er veldig morsomt. Ok, så jeg visste ikke at jeg kan få så mye Iron i det game, altså. Det er pretty insane. Så hvis jeg kan komme hit nå, der er det selvfølgelig mer mat. Den kista her, den døde der, lot jeg så åpen før jeg kom, etter jeg var her. Det er inne i 15 minutter allerede nå, ass. Enda et par Iron-bukser. Ja, ja. Oi, sånn. Oi. Det var telefonen min. Jeg beklager litt, ass, men... Ja. Det var meg nys også. Håper ikke jeg får det. Jeg håper jeg klarer å holde meg. Fordi å nyse i en video er ikke pent. Det er ikke pent. Det er ikke bra. Ok, så her er det ingen folk. Det, han der Webs5-fyren var her, men... Han er ikke her nå. Det kan hende vi blir 6 stykker i deathmatch, men det blir i hvert fall... World's Longest SSG video. Og det håper jeg ikke det blir, fordi jeg gidder ikke... Der synes jeg så et navn, altså. Ok, så her var det ikke noen folk. Der er det noe mer mat bare. Det er jo nice. Da er vi faktisk oppe i The Armor Wars. Friend invite. Nei, jeg vet ikke, jeg skal heller skripe MSG, jeg skal heller bare driten etter runden. Fordi det her fungerer ikke. I'm muted on the hive. Som Blas skjønner at jeg fort ikke har svart den i chatten. Ok. Vi kan jo gå vanntempelet, og så gamlebyen. Og så heller egentlig bare ta loot som ut i to vi klarer. Så... jeg vet jo hvor Biff G er, ja, så det må vi nesten... Da får jeg nesten bare klage, ass. Jeg vet hvor det er. Så er det mer mat. Det er veldig nok, for det trenger vi i hvert fall. Der er det ikke noe mer ting. Hopper vi bort hit nå, så bare... Satt vi på at ikke vanntempel er tatt, og ikke gamle vinner er tatt, så får vi kanskje et diasvart til slutt. Ok. Så spiser vi maten og gjør ingenting, ass. For det har vi så nok at det er... Ja. Det som jeg ser mora, at jeg klarte å kommentere gameplay såpass lenge nå. Jeg har ikke gått tom for ting å snakke om. Jeg har prøvd å snakke egentlig hele tiden. Så det blir ikke for helt flere å se på at jeg bare sitter og snakker, men... Jeg ser jeg liker å ha en gjest i videoen min, så hvis du er på sånn... Jeg kan si det at... hvis du er litt voksen, eller ikke voksen, men hvis du er oppi 13-14-15 årene, og... eller 12 år, for eksempel skyld, og er ganske voksen, liksom at du snakker, at ikke er... Ja. Jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, men at du snakker greit, at du har mye ting å snakke om, at du er cirka samme størrelse som meg på YouTube, med, ja, sånn igjen, når jeg legger den her ut, jeg vet ikke hvor mange meter jeg har da, men... og hvis du har bra mikrofon, så er jeg veldig villig til å recorde med deg, altså, så gjerne send ned, gjerne skriv i kommentarfeltet om du har lyst til det, så kan vi godt adde deg på Skype, og få til collabs, fordi det har vært utrolig moro. Ok, så nå er det en person til, så er det... Ok, nå er det deathmatch. Ok, så nå er det bare to team, nå er det ikke tre team lenger. Så det er meg og han vs andre to teamet. MSG... Nice, only 2v2 now. MSG, sick, Irek. Ok, så nå er det bare 2v2. Jeg kan kanskje klare ikke å ta den ene til turen der borte. Jeg tror ikke jeg klarer å ta begge to, for det er veldig knapp tid. MSG. Old Town. Gamlebyen, Old Town. Ok, så jeg rekker i hvert fall å ta den ene til turen. Det er nice. Jeg kanskje klarer... Ok, nei, jeg klarer ikke til begge to. Det blir for mye. Jeg gjør egentlig bare for å få ned for sikkert dia. Nei, Iron. Ok, så det her er morsomt. 10 iron, vi får totalt, jeg har fått totalt 12 iron i game her, men vi har faktisk 19 sticks også, så det er ganske sjukt. Vi har ett level også, vi kunne egentlig enchanta. Men der er ikke teammateen min, der er teammateen min, så da går vi og tar den andre der. Der er dem. Nice. Ok, jeg legger. Hvis jeg kan prøve å skyte dem med pil og bue nå, så har det vært nice. Åh, jeg fikk Facebook-melding. Sorry det, folkens. Jeg beklager.
Nice, du er den ene. Ok, dette er veldig nice. Dette er veldig, veldig, veldig nice. Så hvis jeg kan ta ut den her nå. Oi da. Oi, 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 oi. Iron Sword. Å nei, tastaturet mitt er bugget. Ok, så hvordan skal vi gjøre det her da? Det ble faktisk det først, det ble en andre plass på oss, og vi klarte å ta ut et treer-team. Toer-team da, ble det veldig. Ok, nice. Da bruker vi Stone Sword. Så det er bra. GG. Ok, vi kan egentlig bare starte reglene da. Sword and Rod. Ok. Go. Da er det Sword and Rod, og det klarer jeg fint å bruke. Jeg er ikke så god med Rod, men we'll see, we'll see. Så bare gjør sånn her. Så bare, jeg skal faktisk være fair mot den. For en gang skyld. Jeg er fair hele tiden, ja, da, men allikevel. Sine kake der. Go. Ok. Nice. Hvis vi bare gjør sånn. Nå har jeg litt FPS-drops her. Han hadde FNS han da, men det var litt kjedelig da. Go to what? Ok. Ok, nice. Han er fin, han er veldig fair, det er veldig nice. Så det er veldig nice, jeg digger sånne type fyrer. Ok. Ok, now, ok. Jeg lagger veldig. Jeg beklager det, folkens, hvis dere ser det. Men jeg er på 60 FPS, sånn som det er. Jeg burde ikke lagge, men jeg får alltid FPS-drops i det matches. Det er kjedelig, men ok, GG. Good game. Ok, nice. Men i hvert fall, folkens, det ble en andreplass, det ble nesten førsteplass. Vi tok, vi klarte, vi fikk faktisk tatt et treer-team. Det var treer-team mot oss, og vi fikk tatt ut det. Jeg fikk ikke gjort det da, men vi, eller gjorde vi faktisk. Jeg fikk begge to med deathmatch, men i hvert fall, tusen takk for at du så på denne videoen her. Det ble en ganske lang video, men det håper jeg dere liker. Husk å trykke like på videoen, og abonner hvis du ikke har gjort det. Vi nærmer oss 100 abonnenter, og det er sykt nice. Så, ja, tusen takk for at du så på. Som alltid, ha det bra.